Denne tutorialen her, da skal vi ikke lage noe som sett som vi har gjort før. Vi skal se litt på hvordan vi kan presentere det vi har lagt allerede. Og så ser på sånne nettsider som Behance, der profesjonelle designere legger ut sitt arbeid. Så ja, for eksempel under branding her, så finner du måter arbeidet er på en måte presentert på, så det ser bra ut. Så de lager sånne templates og for hvordan det vil se ut når det er printet, da. Sånn som det. Så den er kanskje ikke printet ut og lagt. Den er faktisk lagt i Photoshop. Det er i fil. Og så har de lagt sitt arbeid oppå. Det kalles for en mock-up. Og det staves sånn. Mock-up. Brochure, skrev jeg nå. Og da kan du finne mange sånne sider. Så har jeg allerede vært inn på noen sider her. For eksempel dette her. Her kan du laste den ned i Photoshop-fil. Og så legger du ditt design oppå, så får du den der den lyseffekten, du får den skyggen der, og du får se designet ditt i bruk på en måte, før det er printet ut. Og det er en god måte å presentere arbeidet ditt på. Klart det at dette her, det er gode kvalitets mock-ups templates-greiene da, det koster jo penger, det er ikke så mye å snakke om, det er noen dollar da. Nå er det jo sånn at elever, de skal jo ikke bruke penger nødvendigvis på skolearbeidet. Derfor er det jo gratis mock-ups, og jeg fant det siden på setter PixEden. Der signer meg opp som en gratis konto, og under print og brochures for eksempel da, så finner du mange av de her mock-ups filene da, så du kan lese den her gratis. Så da akkurat denne her var premium da, men det som står free på, der, det går an å laste ned. Og jeg har lastet ned en sånn en, og åpnet opp en i Photoshop, og da har jeg den her. Sånn ser den filen ut. Den kommer med mange lag. Og det du er på jakt etter da, kan jo folde alle sånn, det du er på jakt etter er de smarte objektene som ligger inne her. Og de smarte objektene ser sånn ut, det har sånn et litt ikon der. Og det står put your design here, frontside, og det er vel den der da. Så det du gjør, det er du dobbeltklikker på selve ikonet her. Og da kommer det opp to meldinger her. Klikk OK, og da åpner det opp et egen fil da, med bare den siden. Og inni her så skal vi legge av vårt design. Og da har jeg funnet tre designs jeg har gjort i sånne tutorials. For eksempel den plakaten her, som er lagt til fornøysomsiden. Da bare tar jeg og markerer den. Ctrl eller Command A, og så Command eller Ctrl C for å kopiere den. Så går jeg til den nye dokumentet som blir åpnet da, Smart Object dokumentet. Så limer jeg den øverst, og så justerer jeg da mitt design inn her. Nå er jo ikke, det er ikke samme format, så det vil bli litt sånn klipping her da. Men det kan vi leve med. Så jeg plasserer det sånn cirka der, sånn. Og så når jeg er ferdig med det, så tar jeg og save, file save, og så trykker jeg X. Da kan jeg gå tilbake til, så ser du at designet ligger nå med skygge og lyseffekt, og med rett perspektiv som om det var på en måte printet og lagt på en brosjyra. Så det er litt sånn stilig måte å se det, hvordan det blir lagt. Og vi kan jo legge til her også. Så neste design, det er på innsiden her da, vel åpne opp her, og så velger jeg, som ser, left page, right page, der er i hvert fall smartobjekten, dobbeltklikker på den, OK, OK, neste design som skal inn, ikke sant, kopiere hele designet, jeg har jo trykket flatten da, sånn at det er bare ett lag, kopiere det, og så er det til å lime det inn, snu det, og få det på plass. Sånn. Lagre. Og ser du hva jeg har gjort? Jeg har lagt det inn der, og det ble jo ganske stilig med den lyseffekten der, og den bretten som den sier her. Så er det bare inn igjen. Skal gjøre det nå. Jeg har jo lagene mine klare her da. Jeg tok fletten som sagt. Ta og kopiere hele greia, og legge designet oppå. Ser du at nå lager jeg ikke designet mitt helt øverst, men det kan vi gjøre etterpå.
Sånn. Drar det øverst. Og så lagre og eggs. Og det har vi. Tre designs som jeg har lagt i sånne tutorials. Så hvis du skal vise frem arbeidet ditt, om det nå var til en eksamen, en terminvurdering, eller bare til å på en måte få fremtidige kunder, så er det en veldig god måte å gjøre det på. Og denne mock-up gratisfilene finner du altså på forskjellige sider, men jeg fant nå en del gratis filer på Pixiden og gratis medlemskap. Så det var et tips der. Så, ja, så det var egentlig bare det.